Den er fin. Jeg har koset meg, og kul klubb å spille for. Så skulle jeg ønske at litt mer poeng her nå, men nå skal vi gå for 3 på søndag, så avslutter vi med stil i hvert fall. En veldig fin gjeng da. Fin støtteapparat, fin gjeng, fine folk i klubben, så bra fans. Så det har vært gøy å være der. Det var gøy å vinne på Lerken da, borte. Med mye folk fra Vålerenga på tribunen og seier på Lerken da. Det var gøy. Det blir jo en kamp hvor vi i hvert fall må ut og styre. Og gjerne få litt mål kanskje. Det hadde vært fint. Så vi skal ut og styre i hvert fall, og så får vi se hvordan det går. Du skulle gi oss 2 skåringer mens du var, så da må du jo... Jeg har litt å gå på. Jeg har litt å gå på, så kanskje kom en mål. Det garanterer jeg. Det blir gøy. Jeg ser veldig frem til det. Så en liten pre-camp først i Østerrike, og så blir det EM i Romania. Det blir vanskelige kamper, men det blir veldig stort å representere Norge i et mesterskap. Så det ser jeg veldig frem til.